syns er både ekkelt og fint og realistisk. Gammelt eller nytt, eller? Nei, 91 skrev jeg. Åja, det er noen år da. Og det heter Hva mente han? La de små komme til meg. De skal arve jorda. Svarte, blågrønne, røde og grå, ja, hvite med. De et seg feite og grafser. Festmåltige varer evig. Svirrer, snurrer, surrer og svinger, danser makabre. Ut og inn, rundt i ring, velter seg i mat og glede. Inn i håler og berger mat, mjuke groper og hviler i. Augo til barnet er borte, tunga full av feite flåker. Himmelen var ei kald dyne, steile fjellvegger ga ikkje ly. Sand stilte ikkje stolt, hva mente han, la de små komme til.